kjører så sliter det rett og slett med toppfarten til Stavås. Toppfarten til Stavås. Stavås er også ivrig. Tar Klæbo fra den løpeteknikken fra i fjor. Det gjør han for første gang nå her i finalen. Eirik Bransdal var på vei opp på Klæbo, som vi har skrytt opp i skyene. Det fantastisk gjort av Stavås. Ja, det sliten Klæbo her under vinteren, og så er Kasper Stavås nummer to. Og Bransdal nummer tre. Svend ser ut for Andersson. Stavås går bra i blå lue der. Stavås går strålende. Avslutning av Stavås, som på siden av Russland og blir nummer to rett i semifinale igjen for tredje.